Hei. Jeg heter Alexander Vinje, har firma Horses by Vinje, og dere kan følge meg på YouTube og Facebook og Instagram og se hvordan dagligdagen min her i Danmark den foregår. Og i morgen er det reisedag, og vi skal til Brønnøysund. Så dere skal få bli med fra Danmark til Brønnøysund på tur. Og vi skal undervise, vi skal ha helgekurs og undervise, eller jeg skal ha helgekurs og undervise 13 ekvipasjer. Ja, det gleder jeg meg til, fordi nå er det en stund siden jeg har vært der. Og de folka i Brønnøysund er så hyggelige. Og det er noe av det som, det er noe av det som jeg synes er kanskje en av grunnene til at jeg valgte å flytte til Danmark i sin tid, da, for å liksom ta bryderutdannelse og sånn. Det har nok vært for å prøve å få mulighet for å bidra litt til, kanskje til norsk rutesport også. Fordi jeg følte når jeg var ung at vi kanskje manglet litt, at vi kanskje manglet litt grann tilgjengelighet på undervisere. Og det vet jeg er blitt mye bedre. Men jeg synes det er veldig ålreit i hvert fall å kunne bidra litt grann med, ja, med litt hjelp. Det er undervist en del i Morsjøen og en del i Brønnøysund, og nå skal vi til Brønnøysund igjen, og da skal dere få lov til å være med og se hvordan det foregår. Så da starter vi i morgen tidlig med flytturen. Til København, København til Trondheim, og Trondheim til Brønnøysund. Til Stall Vonheim og Brønnøysund. Som dere ser, så er det i dag strålende vær. Så er det godt å være inne. Dette er ikke helt min ballgate. Så der skal ikke jeg blande meg så veldig mye. Ja, vi kom i går. Da var det mørkt, så da fikk vi ikke filma noe. I dag er det bedre. Ganske fin og dus ridehold. Det er bra. Se her til Dina. Dina er dyrlege. Ja. Og her hesten. Vi kaller den Viggo. Viggo. Dina har kjøpt hest ned hos meg. Og den er 2 i år. Og står og venter på å få lov til å komme opp og bli ridder. Så vi kan bare gå opp og ned, men da får vi gå. Ja, det er en grei. Så, da.
God morgen, alle sammen. I dag har vi kjempevær. Prøv å se. Så dette blir bra. Litt annerledes fra hvordan det var i går. I går var det ikke spesielt flatterende. Grått og regn og is. Det er is i dag, va? Men det er bedre. Så vi må ha morgenkaffen vår. Det er veldig, veldig viktig. Smøre stemmen. God morgen. Dette fungerer. Se her, da. Se her. Dette er utsikt som vil nå. Så når det er fine dager her oppe, så er det veldig, veldig fine dager. Og når det er kjedelige dager, så er det veldig, veldig kjedelige dager også. Så derfor så håper vi på fin dag i dag og i morgen. Da skal det bli litt sol. Da blir det bra. Se her. Dette er liksom... Dette har vi ikke hjemme i Danmark. Holke. I dag har vi hatt, eller i år har vi hatt, liksom en natt med minus 2 grader. Det er jo ingenting. Så. Holke er ikke eksisterende i min Danmark, men det er veldig eksisterende her. Her. Brønnøy, Riddehall. Her er Marte fra Stall Vivo og Stall Vonheim. Ja. Ja. Marte er odelsjente på gården og har overtatt det meste av rideskolen. Ja, jeg har overtatt rideskolen. Overtatt rideskolen, ja. Så jeg er ridelærer en tid til jeg er på Starum. Og som Alexander sier, jeg har tatt over rideskolen og driver ganske sånn tett samarbeid med mamma og pappa. For så vidt har alle hos av løven og sånt. Det er vel om lag 30 hester på bruket her, der 11 av dem er skolehestene mine. Jeg driver for det meste med rideskoler og litt privatundervisning. Jeg har terapiridning. 100 elever i uka. Så det er ganske greit for en sånn liten plass borti Gok. Og ja, driver selv med både sprang og dressur. Ja, kanskje heller litt mot sprang, for jeg synes det er litt mer action. Men selvfølgelig veldig interessert i begge deler. Blir på mitt spennivå i begge greiner, og har for så vidt egentlig utdannet hestene mine selv. Så jeg vet jo veldig mye om viktigheten av god grunnridning, da. At det tar tid å bli god, både når det gjelder hest og når det gjelder rytter. Så, ja. Så i helga skal jeg ri for Alexander. Og da håper jeg å få litt tips om videre utvikling av meg selv som rytter og hesten min. Marte har selv en ganske fin sprange. Ja. Og så rir hun litt på Kiggis, mammas hest, innimellom. Så der får du se litt av det her. Vær så god.
se her, så det ganske dritvær ute. Det liksom storm, søndag kveld, og flyet blitt kansellert. Så det jo morsomt. Så jeg kom hjem, kom nok først hjem ved et tida i natt, og i stedet for klokka åtte, så det litt kjedelig. Men sånn det. Så det får vi ta med. Men jeg sitter her og tenker litt på at jeg vil si et par ord om hvordan det har vært å være i Brønnøysund undervise, og jeg må innrømme at det en fornøyelse hver gang. Og denne gangen her, nå det litt lenge siden jeg har vært her, så kan jeg si at det som har vært spesielt denne gangen her, har vært å se hvordan Martha har jobbet med ponyjentene, og det systemet hun har kjørt med dem. Det har vært en fornøyelse og flott å undervise dem. De har vært så utrolig gode. Og de har imponert meg, spesielt i sprangdelen. Med å ri veldig taktfast og holde tempo og finne rytme hele veien rundt. Gode riddeveier og vært veldig, veldig god på avstandene. Så det har vært kjempegøy. Dessverre så har jeg ikke noe film av det, fordi det litt med YouTube og barn og sånne ting. Så det har jeg valgt å ikke gjøre. Så det litt film av de voksne som dere ser, men ikke så mye av jentene. Men de var veldig, veldig gode. Det må jeg ta av hatten for den jobben Martin har gjort med de jentene også. Så det gøy. Det morsomt å komme og få lov til å undervise på noen som har forståelse for at det tar tid å ri, og at systemet liksom ikke gjør seg selv, at man må være patentlig og nøysom og hele tiden øve seg, og så videre og så videre. Og det må jeg si at det synes jeg rytterne i Brønnøysund egentlig har vært god til hele tiden, og har forståelse for at grunnridning skal ligge på plass før man kan gjøre andre ting. Ja, det har vært litt gøy. Og så synes jeg at det er veldig, veldig morsomt å få lov til å være en del av den inspirasjonen som skal hjelpe disse rytterne videre. Og det som litt spesielt med å være inspirasjon for sånn sted som Brønnøysund, jo at de har veldig lang reisevei til alle mulige ting. Så hvis de skal på stevne, og ut og se noe, og så videre, så det liksom hele tiden flere timer kjøring. Så jeg synes det kult at de liksom leier en ekstern undervisning, sånn som meg selv, og Lina Grepne, og ja, Liv Korsø og Hiberg har vært der litt kanskje og sånn. Så det liksom, det morsomt å få lov til å komme og være med og hjelpe andre ryttere til å bli bedre og få lyst til å lære mer. Og det der med å hjelpe noen til å få lyst til å lære mer, det synes jeg er kjempe. Jeg husker som guttunge så var det en av de tingene som var aller, aller kulest. Det var når jeg ble så gammel og ble så god at jeg fikk lov til å være med på rikurs for de danske beriderne og sånt. Det var jo helt konge. Så det synes jeg litt spesielt, å få lov til å være i den andre enden da, av den greia da. Ja, så nå har dere fått blitt med på tur. Nå vil jeg sette meg her og vente på flyet mitt, og så vil jeg bare se litt film og kose meg. Slappa litt, det har vært en lang helg, så ja, vi ses vel senere, og så får dere kose dere.